på at vi gutter, vi menn, vi blir suverent dumme i en uke i måneden når jenta har mensen, virkelig, altså. Jeg bodde sammen med ett menneske, jeg ser at jeg lås på badet. Hva gjør for noe? Jeg går bort og tar i døra og sier, er du på badet? Nei, Kristian, jeg er på språkreise Ulan Bator, skjønner du? Når er du ferdig, ja? Mai, juni, juni! Nå har jeg lest meg det der stamme i Afrika som har en liten rar greie. De sender kvinnesene opp i fjellene når de får mensen, nemlig. Hva er det dere skulle burde være i dag? Skitten, jeg må sitte bare møkket og grenet en ukes tid å komme ned på. Ikke spesielt hyggelig, men tenk om det var sånn i morgen. Så sendte jentene til fjell som fikk mensen. Det er en gjeng jeg ikke har hyppet møtt på skiskolen, Norge. Leffe! Masse sjokoladebrud i tinglansene. Hypp og avsorskri, fløtte! BS, 48 på skiltet, fort! Ja, men det er jo utrolig bare klart dette dere, altså, når dere har mensen virkelig, altså! Jeg fant jo skiftende skydegg i sittende sofaen, ikke sant? I fosterstilling, altså, da... Og så bare, hva er det for mensmerter? Nei!